Vi har ventet så lenge på oppfølgeren av Deadpool, og endelig så er han her. På fredag så har Deadpool 2 verdenspremiere, og vi gleder oss helt sinnssykt mye. Likevel så er det veldig mange som ikke er helt overbevist om å se den populære oppfølgeren. Om du fortsatt ikke er helt sikker på om du har lyst å se toeren av Deadpool, så har vi faktisk tre kjempegode grunner til at du burde få den med deg i helga. For deg som har sett en, så vet du nok veldig godt at Deadpool er litt sånn passe drøy med humoren sin. Han sparer ikke på kruttet i oppfølgeren heller. Her kjører han helt på med litt drøyere humor enn sist gang. Det blir et herlig gjensyn med gamle kjente. Vi får se Colossus, Megasonic Teenage Warhead. Selvfølgelig så får vi også se en god del nye ansikter. Vi blir introdusert til Cable, og vi blir introdusert til Domino. La oss bare si at det blir en bra gjeng i oppfølgeren. Oppi det hele kaoset med vold og litt sånn drøy humor, så vet vi veldig godt at Deadpool også har en ganske myk side. Dette får vi også se veldig mye mer av i oppfølgeren. Så her er det å bare finne fram kinobillettene og stikke til den nærmeste kinoen du kan finne. Og så er du bare nødt å få med deg Deadpool 2.